Ja, gjerne får vi se Niklas. Han skal livblåse opp sin båt. Han skal ut og padle. Padler Niklas fra København. Det blir kravshus som er rolig. Det er skøy, som jeg sier. Får vi se. En riktig danske skal ut og padle. Han har med seg båten i ryggsekken. Han er smart, han er. Faen, ingen... Det er ingen svenske som klarer det, i hvert fall. Så kan jeg bare si det. Det er første gang jeg ser historien. Du har skal blåse opp båten. Fantastisk. Det var noe helt annet. Ja, 10 minutter. Ja, ta 10 minutter. Ja. Å fy faen. Herregud, man funker en mann, du. Er du sjømann, kanskje? Du er sjømann, ja. Sjømann. På København, ja. Ja, det er utrolig. Helt utrolig. Det må vi se på. Så kan vi lære svenske litt, Jan. Jeg har også sånn lille kamera, den her GoPro. Hva? Jeg har også en ja. Lille kamera. Ja, just det. Lille aksjen. Ja, samme. Ja, aksjen, ja. Det har jeg også. Siste gang jeg filmet, så var det en svenske som kjørte et sånn helikopter med en vinge på ryggen. Ja, ok. Hva faen? Ja, han kjørte her for en vekker siden. Ja. Anders Gusser, kjenner man? Anders Gusser, sånn heter han. Jeg kjenner den maskulinen der. Ja. Nå kommer du, det her er ikke så fantastisk. Ja. Det er fantastisk, det her. 2000 danske kroner. Hva? 2000? 2000 danske kroner. 2000? Oi. Ja. Med alt det her, det her? Nei, med båten. Ja, ja, sånn. Ja. Bare kjøp den i Danmark, det, altså. Ja. Får man kjøpe sånn i Sverige også? Ja, ja, på nettet. Amazon. Ja, så er det. Da kan det gå hull på den. Kan det? Ja, det kan det, men ja. Det er svært. Hva har du i hånden? Hva er det for noe du har i hånden? Hva er det for? Det er til å sitte på. Ja, sånn, ja. Og den flyter i så fall båten går senere, så kan du ta det som... Alt flyter. Ja, ja. Litt svært. Det var smart, det er. Til to sånne, ja. Sånn en må du ha. Hva? Du må ha sånn en... Ja, jeg forstår det. Det må jeg skal... Jeg har padlet kanon en gang i mitt liv, og da holdt jeg på å drukne, forstår du. Jeg har drukket en flaske whisky, det var i Kongshavn. Så han gikk rundt, så jeg ble liggende med hodet ned, så fikk kravene meg opp, så jeg holdt på å dø. Så det gjør jeg ikke flere ganger. Ok, det er slutt. Det er slutt på det. Det var 30 år siden. Men kanskje du skal kjøpe en sånn, det var kanskje smart. Ja. Kanskje du skal prøve igjen? Ja, kanskje. Så kan du ta rødvin med på vannet i stedet for whisky? Rødvin kanskje, ja. Det er værd at hjælpe. Ja, det er mulig. Hva gjør du i Sverige forresten, ellers da? Jeg nyter jeres natur. Ja, ja, ja. Vi har ingen natur. Nei, det har vi ikke. Det var Himmelsbjerget. Himmelsbjerget har vi. Vi må komme her, ja. Og Lønstrup og Blokhus og... Ja. Bornholmervakker. Og Løkken. Der finnes ikke riktig natur. Nej, nej. Ikke sådan. Det er kulturnatur. Ja, ja, det er sant, det er det. Ja. Nu er det på. Får vi se. Nå er du klar for båten, ja. Båten er andre. Hva skal du gjøre med bagasjen? Skal du ha den med deg? Ja, ja. Hvordan faen får du det til, da? Herregud, man. Ja. Vi har blåsen der, det er herre blåsen opp, ja. Det var interessant, som sagt. Det er første gang i verdens siste. Jeg har ikke sett den før, jeg vet det. Nei. Jeg tror ikke det er mange svensker som har sett det heller. Ingen i Arvika, tror jeg. Ingen har sett det før i Arvika. Nei, det er jo som å bare gjøre en gummibot med tekstiler. Ja. Kom med tog eller med buss, eller? Med tog. Med? Med tog. Ja, tog. Ja, ja. Tre stykker. Ok. Det blir fint hvis det blir krig, så kan du bare stikke av med sånn. Ja, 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 ja. Du får svinne bare til København, du. Så har jeg den her sittet på morgenen når jeg går. Ja, ja, ja. Ja, hvis faen, det er ingen som tenker over det. Hæ? Det er ingen som tenker over at du kan komme bort. Ingen tenker på det. Det er jo smart, du. Er du den smarteste mann i hele København, kanskje? Jeg tror det. Ja, det må... Du kunne kjenne Olsenbanden. Det er for København, mener du det? Bra ideer. Hva? De har noen ideer. Egon heter han. Han er med. Det er ikke du som er Egon, nei. Er du det? Nei. Du skal ikke springe en kasseskobler. Jeg er bare pedagog. Pedagog? Jeg har barn til daglig. Ja, ja, pedagog. Det er fint. De er smarte, vet du. De er smarte, så er det. Ja. Det tar tid, det her, forstår jeg. Det er for liten pumpe, da. Det skal hatt det større. Det skal hatt en større, sånn. Jo mindre, jo bedre. Skal det være i bagasjen? Nei, men en større, litt sånn, så gikk mer luft i.
Den er for liten, eller? Det kan du... 10 minutter. Ja. Den siden er nesten ferdig nu. Nei, så er den nærmest fra den. Så er det den andre side. Ja, på den sette, ja. Ja, det er den idiotsikkerne båten, for hvis den går i søvn på en side, så har du en... Så kan du... Den er ikke så sikker som den riktig kan åpne. Ja, men så kan den flyte i hvert fall, så flyter den. Så den går ikke sønner helt på en... Det var smart. Det var jævlig smart, altså. Så der, har du, der kan du ikke drukne da, vet du. Det går ikke å drukne med sånn båt, det går ikke. Da kan du klare det alltid. Du kan sove i båten om du vil på natta. Ta den på land og vende på hodet. Ja. Ja, det var en smart båt, du. Herregud, altså. Ja. Er det dansk patent, vet du det, eller? Nei, fra Kina, som eldre er det. Fra Kina? Ja. Aha, er det kineser som er så smarte, du? Ja. Ja, det var en jævlig sted hatt. Kinesisk, altså. Ja, jeg forstår det. Ja, men det kommer til verdensrevolusjonen. Ja. Ja, det blir sensasjon, det her. Alle skal ha sånn båt nå, hele Sverige. Ja, den er jettelivlig, i forhold til den... Aluminiumskanot. Ja, så mycket lättare, vet du. Ja, ja. Tänk på alla tyskar som kommer med kanoter i sommaren här. De har kanoter på Ingestrand här. Ja. De kan ni bara glömma samman. Det kommer tyskar här. Det är mycket tyskar med kanoter här. Ja. De kommer här. Men nu kan ni glömma det när de kommer med som ryggsäck nu, vet du. Ja, ja. Jag har det hela. Ja, nu har de allt, Vad ska du göra där på andra sidan med så att vad ska man göra? Jag ska vara och sova. Så där jag så ska jag vidare imorgon till Åmotfors. Har du sovit? Är det läger där borta? Ja. Har du läger där borta? Ska du sova där? Ja. Du har du varit där förr? Nej. Okej. Okay. Ja. Jag här gick här hem. Här kom vikingarna för många tusen år sedan. Så kom vikingarna här. Mm. Det var vikingar eller så kom vikingarna. Vikingar, vikingar. Ja, vikingar. Ja. De var här förr. På ja. Tusen. De kom dragandes med båten sin på land här. For 1000 år siden, okay. Ifølge historien. Ja, ja, ja. Kjenner du til det? Nei. Ja, da kom Olav den Helige, kongen i Norge, han var her okay. på 1000-tallet. Ja. Jeg er slekt med henne, forstår jeg. Jeg er slekt med henne. Ja. Ja, det er min slekt, vet du. Skal vi se her nå. Det var smalbåten, du. Ja, den er smal. Se her nå, sånn er det. Det kommer rett inn, også. Ja. Her begynner vi spennende. Nå har det gått 7 minutter. 7,5 minutter er det gått. Hæ? 7,5 minutter er det gått nå. Ja, 7,5 minutter. Ja, det er gått. Det er 3 minutter kvar. Ja, det er fint det. Ok, nå må jeg skynde meg. Ja, ja, får vi se. Skal blåse opp den også, ja. I båten, ja, sånn. Ja, vi kan ta bilen frem til noen sånn som vi er ut nå, da. Da har vi mistet det. Ja. Den 9. april 2014. Sensasjon, historie. Kinesisk båt blir blåst opp på kajen i Arvika. Av en danske. Verdens klogeste danske, nemlig. Ja. Så er det. Den. Hvor mange ganger har du slått opp den båten før? Tre. Første gangen? Nei, tre ganger. Og så snapset du? Jeg prøver der hjemme i København. Ja, ja, ja. Men jeg har seilet kanoten i 10 år. Å ja, det, ok, ja. Jo, her er mye kanot på sjøen her, forstår du? Ja, ok. Jeg har også en camping herovre. Nei, det er en campingplass. Ja. På Ingestrand, ja. Det er der. Der finnes det altså kanoter. I aluminium, som står der. Som tyskerne bruker der, hyrer, vet du. Ja. Og sen går de opp mot Norge, elva de går opp på den, på disse. Oppe ja. Gunnar Skoga på det. Ja. Der kan du kanote, vet du. Ja. Skal du opp der i morgen, kanskje? Jeg skal kanote fra Koppen. Ja, sånn det, Koppen. Det er et system, der går hele veien ned til Ed. Så den veien, du skal den veien, ja. Ja, Ed, ja. Så jeg tror det er et veldig bra, veldig vakkert område. Ja, det tror jeg, ja. Ed, ja. Ja, det er fint. Ja, det er fint, ja. Jeg har ikke vært der, men det er fint, ja. Jeg tenkte du skulle til Norge. Ja, Norge, ja. Norge, altså. Ja, se noen vikene. Ja. Hva sier tiden? Hva sa du? Hva sier
Hvor lenge er tiden? Hvor mange minutter? Ja, nå er det... Ja, da er det 10 minutter nå. Da er det 10 minutter akkurat. Det er nesten klar. Ja. Ja, just det. Har du ringt til meg hvis jeg begynner å regne på deg? Ja, jeg har ikke. Ja. Jeg har en hengemat. Oi. Han, ja. Ups. Ja, det er interessant det her, ja. Det var det. Det var det, ja. Jeg er mest bekymret for den bagasjen. Skal du den på ryggen med den, eller? Bagasjen? Tar du bagasjen på ryggen? Nei. Vil du bare ligge i båten, ja? Ja, ja. Skal vi se når det har gått. Det har gått 11 minutter. 11 minutter, ja. Den har jeg selv konstruert. Ja, er det en stol, ja? Nei, det er å holde den litt mer bredde. Ja, sånn, ja. Ja, det var smart. Ja, sånn, ja. Ja, det må du ha, så ikke den går sammen, ja. Ja, hvis faen. Ja, den patenten må du kikke inn til Kina, så du får betalt for. Den patenten skal du ha betalt for i Kina, vet du. Den skal jeg betale for i Kina? Den er patenten, ja. Ja, ja. Den må du ha betalt. Ja, det skal jeg. Ja. Sånn skal det vel, ja. Ny patent, jo. Ja, patenten. Ja. Det har skulle vært noen ting for Olsenmannen å sette, vet du, i København. Ja. Så kunne de tatt efter, vet du. Kanskje de hitter på en sånn historie når de skal sprenge kasseskåp? Når de skal sprenge pengeskap? Ja, ja. Så kan de bruke sånn, vet du. Kommer komme vekk fra polisen. Ja. Sånn, ja. Det blir fint her. Varmt og godt. Oi, oi, sånn, ja. Ja, det er lugnt og fint på vattnet. Stille derfor, stille på vattnet. Ja, det er perfekt. Det er perfekt det her. Det er perfekt, perfekt. Det blåser ingenting. Ingenting blåser. Ja. Nå har det gått 13 minutter. Ja, ja. Det er en dårlig tid, da. Det beklager jeg. Ja, men det, det går fint det her. Det er sikkert det omkring. Det blir bra. Ja, det var det. Ja. Kan nå den er klar. Ok. Ok, lykke til. Jo, takk, takk. Skal vi se. Nå skal du i vatten også, vet du. Hvor skal du få det til det? Ja. Skal du få det til det? Jeg har bare 2 minutter kvar. Du kan titte på Samson Musikkshow på YouTube. Samson Musikkshow på YouTube i ett ord, så skal du så det se. Samson Musikkshow, ja. Ja, i ett ord, altså en mening. Ingen punkt, ingen punktum. Ok. Får du se på det? Skal Samson Musikkshow. Det prøver jeg. Jeg er hjemme om 14 dager. Ja, får du se da. Ikke glem bort det. Ja, Samson Musikkshow, lykke til da. Ja, takk skal du ha. Du var veldig flink med deg. Ja, takk. Jeg skal kjøre om til neste klippet.